under et regnvått tre og venter på noe som snart skal skje forbi meg. Der drar det et gråkledd tog. Den snakker et fremmed, et fremmed og underlig språk. Jeg vet ikke om jeg er virkelig våken. Så kommer en mann, en mann med en kromsmidd kniv. Han spør, hva har du i ommer i ditt liv? Han står og venter et tid bare. Min siste venn.